Skapende moment. Avbøyningsbordene sitter bak TV-skjermene og med på å fremkalle bildene for oss. Dermed det også en direkte sammenheng til kvinnen som bærer livet i seg og fremkaller barnet. Dette en tolkning, men jeg håper ledningsgobelin kan åpne for mange måter å oppleves på. Min mann synger Beatles-sangen Lucy in the Sky with Diamonds når han ser gobelenget. Thank you.
Thank you.